Nei, men det er ingen som slår en vits nå alene. Nå begynner vi å krangle igjen. Ja. Vi krangle, det er gjenspeil egentlig redaksjonen litt. Og på mandag var det vel, altså er det i går det? Det stemmer. Så ble det ganske intens, så vi måtte ta litt tid fra hverandre. Og jeg stakk på do blant annet for å prøve å roe meg litt ned. La oss høre. Ammunisjon 7,62 mm helmantel ammunisjon. Steinar, hvis Kjøstheim kommer inn her og tar oss på fersken, så havner vi i en verden av dritt. Jeg er i en verden av dritt. Venstre skulder, hua! Høyre skulder, hua! Lad våpen! Hua! Dette er min rifle! Det er mange som ligner, men denne er min! Riflen min er min beste venn! Den er mitt liv! Jeg må bæske den som jeg bæsker mitt liv! Ut meg! Hva i dette Mikke Mus du lærer for noe? Hva i Jesus Kristoffersens navn gjør dere på denne dassen min? Hvorfor er menig saken ut av seng og sitt at lyset slukt? Hvorfor alle menighetssagen det våpenet her? Og hvorfor banker du ikke livskiten ut av menighetssagen? Sir, det den menighets plikt å informere drillinstruktøren om at menighetssagen har et ladet våpen med et fullt magasin og er klart til å skyte. Sir! Nå skal du høre på meg, menighetssagen. Og du skal høre veldig godt etter. Jeg vil ha det våpenet. Og jeg vil ha det nå. Legg våpenet med føttene dine, og så går du to skritt tilbake! Hva er din betydelige funksjonsfeil, din følelsesløse galning? Fikk du ikke nok oppmerksomhet av mor og faren da du var liten, eller? Ta det rolig, Steinar. Ta det rolig, mann. Nei! Radioresepsjonen. Du hører på radio.